Ja, jeg heter Knut Magnus Myhrvold og er styreleder i Nærsnes Kystlag. Nærsnes Kystlag er et kystlag som har lokal tilhørighet her. Vi har mange prosjekter gående, og et av de er blant annet å formidle kystkultur. Gode prosjekter gjennom skole er en fin måte å åpne øynene til ungene på, så de ser hva vi gjerne vil formidle. Jeg heter Ellie Badseth og er samtidskunstner og prosjektleder i dette prosjektet. Prosjektet Nye medier, barn og unge, er et prosjekt der barna på Nærsnes kan utforske livet over og under vann. Det er ganske spennende å se hva som er i naturen, og det er ganske mye gøy å finne. Hvordan vi gikk fram for å få til dette prosjektet var jo først og fremst et samarbeid og samhandling med Ellis. Og så var det samhandling med skolen, sånn at vi ble faktisk da et tverretatlig samarbeidsprosjekt, kan du si, som også ga oss godt grunnlag til å gi en søknad til Sparebankstiftelsen DNB om å få midler til å sette i gang dette. Å søke Sparebankstiftelsen DNB har vi hatt veldig gode erfaringer med. Det er en enkel og grei måte å søke på nettet. Og man får en ganske konsis og grei saksbehandling, og man får et kort og greit svar. Det var veldig gøy å filme, liksom sånn film under vann, og så se for eksempel bobler, eller se under vann opp ned. Vi hadde sånne skjermer i gymsalen, og så var det noen plasser man kunne sitte på og se på alle videoene. Når vi hadde utstyrt det og satt på de skjermene, og da var det ganske fint å se på det vi hadde lagd.